Ja, da vi direkte inne fra Berlin, hvor Abax gjennomfører kickoff. Her har vi etablerte framspillere og nye signerte, og Fjellstad, kapteinen i Fram, kan jo introdusere guttene. Ja, vi har jo fått noen nye vesener inn her, sånn, og de kan jo presentere seg selv. Vær så god. Petter Lennartsson, 25 år gammel, venstreback. Mats Åkenstad, 20 år, høyreback. Vi må slippe inn færre mål i år enn vi gjorde i fjor, og da kan vi nå langt. Hva forventer du nå sesongen i Fram, Mats? Forventer opprykk. Det er jo Lennartsson som gjelder nå. Jeg har vært med på en femteplass og en tredjeplass, og da, for min del så er det i hvert fall opprykk som gjelder. Så det tror jeg vi klarer. Fra Trysil til Larvik, hvordan er det? Spennende. Det blir både en omställning på fotbollsmässigt och vid sidan av med jobbet med Abax, och sen gläder jag mig väldigt till att börja spela på Larvik. Jag tror det är något spännande som är på gång här. Så spännande. Ja, Mats, du spelar ju inte bara fotboll då. Du fick ju runt i Trusa. Det kan du kanske förklara lite själv. Ja, jag mötte ju Terje Skröde på Bali då, vet du, och då fick jag en liten förfrågan att vara med i Great Cali Girls. Og så etter det så ble det jo 19 modelljobbing også, og både på modelljobbinga og i Great Cali Girls har jeg jo vært rimelig lettkledd, eller kledd i det hele tatt, så jeg trenger ikke si så mye mer om det. Ja, så for mer informasjon angående det, så er det Se og Hør Dagbladet eller på Framkamp, der ser du kanskje det beste. Det liker vi, folk som byr på seg selv, og det er litt det den klubben her representerer også, så regner med du gjør det på fotballbanen nå. Skal innfri.